Vi har snakket tidligere om vekkelsesmøtene på Vigeland. Hvordan utvikler dette seg, Bjarte? Ja, nå har det vært en pause på en uke, så forrige helg var det ikke møter på Vigeland, men denne helgen var det møter igjen. De som har fulgt med på det vet jo det at det begynte på Vigeland bedehus, og nå er det flyttet over til Frie Venner sitt lokale, for det var større. Og utifra de rapportene som vi har fått fra Vigeland, så har det vært opp til 800 mennesker på disse møtene. Og nå ser vi bilder fra Vigeland bedehus der dette begynte. Et eventyr av det som må kunne betegnes som en vekkelse. For det er ikke bare det at det samler mye folk. Det er flott, særlig for et bedehus der det var 15 stykker på møtene. Og det var langt ofte mellom møtene. Så det er en stor inspirasjon at det kommer mye folk. Men det som betyr noe er jo det som skjer i menneskers liv. Og de blir berørt, og de blir omvendt, og det er masse unge, og du og jeg, Linn, vi følger jo med i tiden, både når det gjelder musikk og uttrykksform og sånt, men det som skjer der nede er jo liksom også en sånn, ja, hva skal jeg si, der bruker jo de gamle sangene, ja. Og det synes jeg er, det betyr at det er liksom greit med musikkstil, og du har din, og jeg har min og sånt, men det er ikke det som er det avgjørende. Hemmeligheten ligger i at evangeliet blir forkynnet, og det blir gjort klart og tydelig, og at det kan være en besøkelsestid på et sted som dette. Ja. Det er fantastisk. Alt andre er bare innpakning. Det er innholdet som er viktig. Ja, visst. Verdinytt.no er Norges nyeste kristne nettavis. Den er startet fordi vi har en drøm om å bygge en ny plattform for kristen journalistikk i Norge. Vi vil løfte fram gode nyheter fra alle deler av kristen Norge, og vi vil sette lys på de politiske verdikamperne. Og for å få det til, så trenger vi deg på laget som abonnent. Du får full tilgang til alt innhold, og samtidig så hjelper du oss å kunne ta oss råd til å lage mye godt stoff som kan ligge åpent og deles med alle. Akkurat nå så har vi vår kampanje. Du får det første året som vanligvis koster 1000 kroner for kun 690. Thank you.